All vurdering jo arbeidskrevende, den mest arbeidskrevende delen av det å være lærer, tror jeg. Og så det ganske forskjell fra fag til fag hva som fungerer godt. Men et tips jo å høre med de andre som har vært lærere lenge, hvordan de gjør det. Fordi at mange som har prøvd ulike metoder. Ja, jeg har gitt formativ vurdering både skriftlig over digital plattform, og har gitt det muntlig. Men erfaringen med å gi det muntlig i IT, altså på digital plattform, det jo at det var litt vanskelig for meg å gå tilbake igjen og se når de da leverer på nytt, hva var det de skulle forbedre. Så det var en litt stor jobb. Så hvis jeg skal gi muntlig tilbakemelding, så liker jeg jo heller å gi den ansikt til ansikt da. Sånn at da kan jeg få respons fra studenten med en gang, og så se om de skjønner at vi forstår hverandre. Det vil jo aldri være sånn at alle studenter har likt læringsutbytte av alle ting en gjør som lærer. Så jeg tror noe av det handler om variasjon, at en flink til å ha ulike typer vurderingssituasjoner, sånn at studentene føler at de får vist det de kan, for noen flinke på å sette seg ned og tenke i ro og mak og skrive en lang utredning, mens for noen så trenger de en mer sånn dynamisk situasjon, der de kanskje har en muntlig fagsamtale eller noen å diskutere med. Så et godt prinsipp jo alltid ha varierte vurderingsformer gjennom året, både på de formative og på de summative vurderingene. Og så det klart at jo mer passive studentene blir i den delen som handler om når de får en tilbakemelding, jo større sjanse det vel for at læringsutbyttet lite. Altså det at studentene leser en litt sånn skriftlig kommentar på noe de har levert, nok vanskeligere for dem enn hvis de for eksempel har vært i en diskusjon med en medstudent eller en lærer underveis i den vurderingsprosessen. Så det å tenke at en skal klare å engasjere studentene underveis, enten ved at en stiller de noen spørsmål som en ber de kommentere på, eller en har diskusjon i grupper eller med studenten, eller gir de en muntlig tilbakemelding eller fremovermelding i en situasjon der studentene kan kommentere, så vil de jo være liksom tettere på den vurderingssituasjonen, tror jeg. Men her må en tilpasse litt til ulike fag. Men å prøve å finne noen situasjoner der en utfordrer studentene på å tenke igjennom hva de tror de har forbedringspotensialet på, eller hva de tror de har gjort feil, sånn at en liksom aktiverer studentene selv. Det kan jo kanskje være et tips.